heter Dag Skjeve. Jeg på Drømmefall-kapitlet så er jeg primært skribent, egentlig. Ja, historieforteller. Jeg lager dialog og karakterer og bakgrunn og location design og ja, egentlig alt som må skrives. Kan du fortelle litt om spillet, altså hva som spesielt for kanskje Drømmefall-kapitler da? Så blant annet at dere har gått over til en Unity. Kan du fortelle litt om liksom valgene der og hva som egentlig, hvordan det ble Drømmefall-kapitler? Ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal starte med. Vi kan starte med Unity da. Og vi valgte jo Unity av to grunner. For det første så er det en veldig bra engine som skriver til alle mulige plattformer. Og så er den ikke spesielt dyr å bruke da. Som også, altså det er et kostnadsissue også, men ja, det er egentlig så enkelt. Det er et fantastisk godt verktøy som skriver til alle plattformer, så vi kan egentlig uten alt for mye sånn utenomarbeid, så kan vi lage iOS, vi kan lage til Xbox, vi kan lage til PlayStation, vi kan lage til Mac, vi kan lage til PC, altså ja, uten alt for mye om og men da. Er det en av planene å liksom lage til flere plattformer? Ja, vi har lovet at vi skal komme ut på PC, Mac og Linux, i hvert fall. Og så ønsker vi jo å se på mulighetene for både Android og iOS og PlayStation og Xbox også, for den slags skyld fremover. Men det er jo, selv om Unity kan publisere til alle plattformene, så krever det jo selvfølgelig testing og det krever noe ekstra arbeid for å tilpasse det de plattformene, for å få det beste ut av de plattformene. Så vi må se litt på hva det vil si av arbeid og ja, hvordan det er mulig å få det til å gå rundt da, om det er verdt det liksom. Men vi ser på alle plattformer som er interessante egentlig. I forrige Drømmefall, det var vel i 2006 det ble gitt ut, tror jeg, ja. 2005 tror jeg. 2005 var det kanskje. Jeg tror ja. det. Så følte vi jo Zoe Castillo. Den historien nå i kapitler, den skal fortsette historien hennes. Det er riktig. Dette er på en måte fortsettelsen og avslutningen på Zoe sin historie i universet. Altså, Lengste reisen-universet er ganske stort. Det er mange historier som kan fortelles innenfor det universet, men nå skal vi liksom plukke opp tråden fra Drømmefall og så avslutte historien om Zoe. Kan du si noe spesielt som er liksom for Drømmefall? Kan du røpe noen små elementer der som er nytt da? Ja altså du kan si da vi lagde Drømmefall så var jo det en sånn da tok vi på en måte universet inn i 3D fra point and click med 3D-figurer mot 2D-bakgrunner. Og så tok vi hele verden inn i 3D og kjørte mer sånn direkte kontroll og hadde litt combat-elementer og sneaking-elementer og litt sånn action-gameplay egentlig. Denne gangen så skal vi prøve å trekke det litt tilbake og få til en sånn mellomting mellom de to formatene og ta det beste av hver verden og så få det inn i et spill som vi tror er det tilhengerne av serien ønsker da. Så det blir ikke så mye slåssing og sånt nå denne gangen her? Nei, det kan jeg kategorisk svare nei, det blir ikke noe combat eller sneaking gameplay i det spillet. Vi snakket jo litt før vi begynte her om at dere har vært på Game Developers Conference i San Francisco. Er dere inspirert av noen av de spillene dere så der? Selvsagt. Som jeg gjorde før vi begynte intervjuet også, så vil jeg da trekke fram Telltales Walking Dead, hvor de har liksom tatt dette med adventure-spill inn i jeg har tatt det til et litt nytt nivå egentlig da, på historiefortelling og på at de beviser egentlig at du trenger ikke ha så veldig mye action-gameplay og sånn for å lage et godt spill. Folk ønsker karakterutvikling, de ønsker gode historier, de ønsker å
rett og slett å følge en god historie, et godt narrative, som vi liker å kalle det på engelsk, eller på norsk-engelsk. Ja. Og man trenger ikke, det trenger ikke være state of the art combat i et spill for at det skal lykkes da. Så det en stor inspirasjon for oss å se det. Ja, hvordan ble dere mottatt på GDC? Var det mye oppmerksomhet rundt spillet? Dere har jo en som sagt ganske kjent IP. Ja, det var jo, nå kan vi si, den mesteparten av oppmerksomheten kom jo egentlig måneden før, mens vi holdt på med Kickstarter-kampanjen. Så de aller fleste som hadde tenkt å skrive om oss, skrev jo om oss under Kickstarter-kampanjen. GDC for oss var jo veldig mye å snakke med samarbeidspartner og finne muligheter for lokalisering og undersøke hvilke territorier vi kan gi ut spill i og sånne ting. Vi snakket med noe press også, men det meste vi gjorde på GDC var post. Altså vi fikk mye oppmerksomhet fordi vi hadde hatt en suksessfull Kickstarter, men de fleste hadde skrevet om oss allerede på en måte. Hvor mye betyr en bra Kickstarter for et nyoppstartet spillselskap som dere? For oss så betydde det jo nesten alt. Altså, det klart, hadde ikke vi lyktes med Kickstarteren, så hadde jo ikke blitt Drømmefall kapitler, i hvert fall ennå. Det hadde det ikke, så da måtte vi jo sett på andre måter å finansiere på. Ja, jeg vet ikke, jeg har ikke helt tenkt igjennom hvordan det skulle gått det. Jeg skjønner dere har en ganske travel agenda om dagen. Det mye programmering og mye ting som skal gjøre klart før E3 nå. Skal dere representere noe på E3? E3 blir jo igjen også en sånn ganske vi skal ikke ha noe stand eller noe sånt på E3, så E3 bare Ragnar som reiser over for å snakke med samarbeidspartner og vise frem spillet til noen som vi har snakket med tidligere som har lyst til å se hvordan det går og sånne ting. Så neste sånn offentlige som vi skal vise, det blir i Birmingham på Rest den 22. juni, en lørdagen på Rest. Så det blir liksom neste store som vi skal vise frem. Med nytt innhold? Da vil folk få se rett og slett hva vi har jobbet på, hvor langt vi har kommet til en viss grad. Ja, som sagt, det jo en kjent IP, men mange forbinder jo Drømmefall med Funcom. Kan du si litt om hvordan liksom veien fra Funcom og til et eget selskap ble? Ja, nei, altså alle vi som startet opp Red Thread Games, vi har vært innom Funcom før, og Ragnar som startet firmaet, han var jo den skaperen av Lengste reisen-universet. Funcom var snille nok til å la oss lisensiere rettighetene til universet, så vi har fått lov til å lage spill i det universet, og altså alle vi som har jobbet på Drømmefall, vi følte at vi hadde noe ugjort med det spillet, for det var jo alltid meningen at det skulle komme noe mer etter at det avsluttet sånn som det gjorde. Og det virket som et veldig, veldig godt tidspunkt for oss å gjøre det, og da Kickstarter hadde kommet, da føltes det som et godt tidspunkt å prøve på da. Så vi bestemte oss for å gjøre det. Where have you gone to, dreamer? Whose dreams are you dreaming? Vi var jo da vi 6 stykker som startet firma,
Og så jobber vi sammen med et annet norsk spillfirma som heter Blink, som også gamle Funcom, eller som tidligere kollegaer av oss. Og så ansatte vi 3 nye nå faktisk som begynte på mandag. Så da blir vi 13 stykker. Og da har vi spredd det utover de forskjellige rollene som kreves for å lage spill. Så vi har jo da folk som skriver, vi har folk som designer og implementerer design, og så har vi kodere, art director, technical animators, vi har concept artist og character artist. Skal vi vel ansette environment artist til dem, ja. Men alle sammen norske? Er det vanskelig å finne... Alle ikke norske, faktisk. Du så kanskje Quentin der oppe. Han fra Sør-Afrika. Okay. Og Tiffany, som også sitter der oppe, hun fra England. Så det ikke alle norske, men det nesten. Når vi var på Spillekspo sist, så kikket vi litt på de forskjellige utdannelsene. De hadde jo ganske store stander. Det noe dere ser på når dere rekrutterer og sånt nå? Ja og nei. Du kan si alle da vi begynte, så fantes det jo ikke noe sånn spilldesign-utdannelse og sånne ting, sånn som finnes nå da. Men de tradisjonelle utdannelsene for type grafikk, og altså 3D-grafikk og animasjon og koding og sånn, de har jo alltid på en måte eksistert, så det ser man jo selvfølgelig på når man ansetter folk. Men veldig gjerne også tidligere erfaring og har jobbet litt i spillbransjen også da, og har noe vist til sånn sett. En portfolio kan være veldig viktig da. Det kan komme godt med, ja. Jeg lurte på, har du noen tips for dem som for eksempel ser på en sånn utdannelse, eller dem som kanskje har lyst til å starte med spill? Har du noen gode råd og tips der egentlig? Vet du hva, det har jeg egentlig ikke. Altså, jeg selv utdannet journalist og fotograf og sånne ting, og jeg begynte i Funcom egentlig ved en litt sånn tilfeldighet. Og det jo ikke noe tips å gi til noen, og bare håpe at det skal skje. Så jeg har egentlig ikke noe sånn, altså man må bare lage, altså man må ha en interesse for spill, så det avhengig av hvilken disiplin man vil inn i, men for eksempel hvis du vil design og sånn, så hjelper det. Nå finnes det jo massevis av forskjellige motorer og sånn som du kan laste ned gratis, og Unity også kan du jo få en gratis versjon av nå. Man kan sitte og skripte sitt eget gameplay og bygge en versjon som man kan få ut på en webbrowser og vise altså at man har laget et spill. Og sånne ting selvfølgelig kjempeviktig. Det jo sånt man ser på. Du samarbeider mest med Ragnar, det vel på historiedelen. Hadde du noen spørsmål angående historie? Jeg lurer på hvordan balanserer man en god historiefortelling opp mot godt gameplay? For jeg føler noen ganger i spill så det fokus på en av sidene i litt for stor grad, så føler man seg enten tvunget til å følge en historie, eller så roter man så mye med andre elementer at man glemmer hva historien egentlig handlet om. Det en kjempevanskelig balansegang å gå egentlig. Det å finne riktig pacing i historien samtidig som det spennende og engasjerende gameplay. Men det jo også veldig avhengig av forskjellige spillere, så det liksom vanskelig å finne en sånn helt sånn at du kan si hvor du har sweet spoten. Og jeg synes jo, personlig så synes jeg at pacingen i Drømmefall var veldig god, og det ble drevet fremover, og det var liksom interessant, og du følte hele tiden at du liksom var engasjert i historiefortellingen. Samtidig som mange vil si at kanskje gameplay var for enkelt, og for at det var ikke noe utfordring sånn spillemessig da. Og det ekstremt vanskelig å finne den balansen, fordi plutselig hvis du lager veldig sånn obskure puzzles eller noe sånt, så finner folk en sånn vegg, og så det som du sier, så husker man ikke hvor man var i historien. Det vi har tenkt å prøve litt mer på nå å prøve å lage litt mer sånne hvordan skal jeg forklare det her, at det større områder som du kan utforske litt mer på sånn i eget tempo. Det ikke sånn, og at vi har oppgaver som kan gjøres litt i forskjellig rekkefølge. Samtidig som vi i de viktige liksom, story-øyeblikkene hvor vi skal drive deg fremover, så sluser vi det inn liksom, sånn at du blir dyttet gjennom den
og så kommer du ut i et nytt sånn større område som du kan utforske, og hvor kanskje ikke alt trenger å være sånn ekstrem pacing på, da. At du kan finne det ut litt mer i ditt eget tempo og sånn. Så skal vi prøve å få til en litt mer sånn hvor du kan bestemme pacingen selv, da, hvor det ikke nødvendigvis går utover resultatet. Kan du snakke litt om karakterbygging? Hvordan dere tenker når dere skaper karakterer, både protagonister og antagonister? Ja, det kan vi jo for så vidt snakke om i timesvis, da, men Er det en enkel regel der? Er det liksom du skal ha en bad guy, og så skal du ha en good guy, eller er det mer komplisert enn som så? Det er litt, igjen så når jeg setter meg ned, så jeg tenker ikke så veldig mye sånn på sånn helt ekstremt tradisjonelle roller som de skal spille. Jeg tenker på liksom hva er det jeg prøver å si, og hvem er det som kan si det på en overbevisende måte. Samtidig som man selvfølgelig må skape karakterer som folk kan kjenne seg igjen i og identifisere seg med. Og da i spill så har man kanskje ofte litt mindre tid med hver karakter enn du har for eksempel i en TV-serie hvor du som bare er basert på dialog og fremdrift i historien, da. I spill så har du ofte mye kortere tid med hver karakter, kanskje med unntak av hovedpersonen som du følger tett gjennom hele spillet. Og da blir det ofte sånn at du kanskje må gå litt til stereotyper, da, for at folk skal forstå hvem de menneskene uten at du liksom hamrer dem over hodet med det. Og da må man selvfølgelig være forsiktig så man ikke havner inn i parodiland også. Men ja, det blir ofte sånn at du prøver å finne en sånn, jeg leter ofte etter en karakter jeg har likt i en TV-serie, og så prøver jeg å finne ut hvorfor fungerer den til akkurat dette her, og så prøver jeg å lage noe som spiller på de samme strengene, da, kanskje. At Red Thread Games, we are passionate about story-driven adventure games. And with Dreamfall Chapters, we are finally making the game we waited 6 long years to make. A game that is deep, complex, challenging, and emotional. A game with a soul. A fitting continuation of the Longest Journey saga. We brought the Dreamfall team back together, and we have the experience, the know-how, the story, and the design. Most importantly, we have the passion and we have the vision to make a great game and to tell a gripping story. Jeg heter Martin Brusgaard. Jeg er design director i Red Thread Games. Ja, nå sa vi at vi ikke skulle snakke så mye om Funcom, men du kan jo snakke litt om den tida du var i Montreal. Er det mye forskjell å utvikle spill av den typen som Drømmefall enn det der å utvikle for eksempel The Secret World? Altså, den største forskjellen som har bedret seg veldig nå i det siste antall mennesker som er interessert i å drive med spillutvikling og som tar det seriøst. For 10 år siden så var det var vel knapt skoler som hadde spillutviklingslinjer i det hele tatt, og de som ønsket å holde på med det, de var selvtrente fra gutterommet og hadde en drøm og et håp om å få lov til å begynne med spillutvikling, men det var veldig få jobber. Og resultatet ble da at vi ofte på Funcom så utenfor landet når vi skulle ansette noen, fra folk som har en utdannelse og har holdt på med det profesjonelt, og veldig få i Norge. Men det har bedret seg veldig nå de siste 5 årene, vil jeg si. Det har kommet mange flere skoler som gir gode utdannelser. Mange flere små studioer som har poppet opp, som gjør at nå har vi et voksende og veldig godt spillutviklingssamfunn i Norge, som er kjempebra. Så jeg vil si at forskjellene var veldig store for 5 år siden. Nå er de mindre. Jeg skal ikke ta den telefonen som ringer da. Vi snakket litt om Unity-motoren i stad. Kan du fortelle litt mer om den, og hvorfor dere valgte den spesielt, og kanskje hva er utfordringene på Unity i forhold til hva du har arbeidet med før, eller er det noen spesielle fordeler? Jeg vil si at det er mange fordeler. Nå jobbet jo jeg før i verktøy som er utviklet av Funcom,
Så jeg kan ikke sammenligne med så mange andre kommersielle produkter der ute. Men vi så på mange forskjellige engines og landet på Unity rett og slett fordi de har veldig god støtte. Altså de gir veldig god støtte, de som utvikler Unity, tilbyr veldig mye støtte til de som ønsker å bruke Unity. De hører veldig mye på feedback, og rett og slett at det er et veldig enkelt og solid, altså det er enkelt og tungt verktøy å jobbe i. Du kan gjøre veldig mye veldig enkelt, så det som før tok en dag tar nå en halvtime. Og det er på den måten vi klarer da å lage et spill som ser ut som det er veldig mye dyrere og veldig mange flere mennesker som jobber på det, klarer vi med en håndfull mennesker på veldig kort tid. Og det er takket være en sånn enkel og solid engine som Unity. Vi snakket jo litt om spillet spesielt, da, Drømmefall. Kan du si litt om dine tanker rundt spillet og kanskje hva det vil inneholde i forhold til de forrige historiene? Ja, jeg jobbet jo ikke på de to første spillene, men jeg har spilt gjennom dem. Og jeg sier meg veldig enig i den kritikken og rosen som de spillene har fått. The Longest Journey går for å være en veldig god historie med veldig hardcore puzzles. Noen elsker det, noen hater det, men veldig, i hvert fall solide puzzles. Og veldig tro til den 2D point-and-click-sjangeren. Drømmefall fikk mye ros for at det har en god historie, men ikke så kompliserte puzzles. Det er fordeler og ulemper med det. Hvis du har litt lette puzzles, så blir du dratt veldig godt, altså du får veldig fin flyt i historien. Du opplever ting veldig sånn, hva skal jeg si, sånn, du får sånn, ja, pacingen blir helt riktig. Så det vi prøver å gjøre da med dette spillet er å finne den gyllene middelveien da. Det høres kanskje litt sånn billig ut å si, men det er faktisk det vi prøver på. Legge inn en del puzzles som ikke skal være bare, ok, jeg ser med en gang hva jeg skal gjøre her, men litt vanskeligere enn det. Og når du finner ut av hva svaret er, så skal du gå sånn, selvfølgelig. Ok, det var litt clever. I stedet for sånn, for noen drittsekker, hvorfor har de bare gjort det vanskelig for meg, hvorfor er det vanskelig? Samtidig som vi har en flyt i historien. Og så er det selvfølgelig en utfordring for oss å lage spill nummer 3 i en serie. Det er kanskje mange som spiller dette spillet på første spillet i serien. De har ikke spilt de 2 forrige spillene. Så det er en utfordring å presentere karakterene på en måte som er interessant både for de som kjenner karakterene fra før av, og for de som møter dem for første gang. Så det blir jo en utfordring å gjøre det interessant for begge. Det jobber vi med nå. Dag og Ragnar gjør en fin jobb der. Satser dere, det er egentlig et spørsmål til begge to, satser dere på en veldig lang playthrough, eller tror du liksom at de som er hardcore-spillere, de kjører igjen dette her på en helg, liksom? Du kan, hvis du er hardcore og skipper all dialog, så kan du komme gjennom spillet på ganske få timer, vil jeg tro. Jeg tror ikke at de som kjøper disse spillene ønsker å gjøre det. Altså da ødelegger det litt for seg selv. Jeg tror at de som liker adventure-spill liker å ta seg god tid, utforske, høre dialogen, høre på historien vi ønsker å fortelle da, og på en måte altså vi prøver å skape en innlevelse hos spilleren, og jeg tror at spilleren også, de fleste i hvert fall, ønsker å la seg innleve. Er det et ord? La seg. Skjønner du at de ønsker å la seg bli immersed? Er det noe dere satser spesielt på? Det er liksom å få den, at man bergtar spilleren på en måte? Det er absolutt hovedfokuset. Å skape noe som er troverdig, og noe som er underholdende og interessant. Det er alfa og omega. Men spillet, sånn, hvis du spiller sånn som det skal spilles, da, så tror jeg du kommer gjennom det. Hva er det vi har sagt da? 12-13 timer? Sånn, sweet spoten er vel at at hvert kapittel skal tilsvare omtrent en episode av en TV-serie. Typisk sånn at du kan spille gjennom et kapittel på 45-60 minutter. Og så er det 13 kapitler og en prolog og en epilog, så vidt jeg husker. Ja, for vi snakket om det at vi tror jo at kjernepublikummet vårt er av den litt eldre garde. Vi tipper de er 25 pluss, som ikke kanskje eldre.
Og da er det ikke så mange som setter seg ned og har de der sessionene hvor de tar 6 timer i strekk lenger. Det er mange som har familie. Så vi ønsker at de kunne få seg en sånn bite size med en god historie på ca. en time. Og så kan de legge det fra seg og komme tilbake neste kveld. Sånn at det blir en sånn god, jevn opplevelse sånn sett. Ja. Vi snakket om at dere hadde litt kontakt også med Krillbite og andre norske utviklere. Når vi var på SpillExpo sist, så vi veldig mye på skole, for de hadde jo flesteparten av standsa der faktisk. Når dere ser på norsk spillutvikling, tenker dere da noe på de skoleutdannelsene og sånt, noe som finnes her i Norge? Eller kan du si liksom litt om hvordan du kom inn i spillutvikling? Ja, det er litt tilfeldig hvordan jeg kom inn. Jeg er egentlig programmerer og systemutvikler, men var superfan av Anarchy Online, som var første MMO til Funcom. Spilte mange timer og hadde egentlig aldri drømt om å jobbe med det, men så plutselig så var det en stilling ledig da. I 2005 var det vel, og søkte og fikk den, og har aldri sett meg tilbake. Hva har du jobbet med før du gikk inn i liksom, utvikling av spill og sånt nå? Jeg kom rett ut av skolen. Jeg tok en master som tok 5 år, så da jeg var ferdig med å utdanne meg, så begynte jeg på Funcom med en gang. Så jeg har aldri jobbet noe annet sted. Ja, det var IT. Jeg tenker på liksom dem som har lyst til å starte. Hvor er man starter den? Nei, altså nå er det jo linjer da, som lar deg ta utdanninger som spillprogrammerer eller spilldesigner. Og vi nå, for eksempel til høsten, kommer til å ta inn noen interns. Ja, hva heter det på norsk? En sånn praktikantplass. Au pair. Dette er writeren vår da. Nei, men intern, jeg vet ikke, det er sånn lærlingplass, hvor de kan komme og, altså som en del av skoleprosjektet sitt, tilbringe noen måneder hos oss og jobbe sammen med oss. Det er noe vi føler veldig sterkt for, er at vi ønsker veldig å inkludere oss mer i det norske spillutviklingssamfunnet. Vi føler at vi har vært dårlige på det før, og ønsker å være bedre på det nå. Så nå er vi med på alle messer som finnes, og alle samlinger. Vi drar rundt på skoler for å fortelle hva vi holder på med, bare for å dele det vi gjør. Og ønsker, om vi kan skape en eller annen form for inkubator, hvor folk kan sitte og holde på med sitt, samtidig jobbe ved siden av oss, eller med oss, et eller annet, og skape noe sunt og godt. Ja, som jeg sa til dem før, vi skal ha det kommer noen som holder på med en animasjonsfilm som skal sitte oppe hos oss i noen måneder til høsten og leie et rom hos oss. Vi ønsker å, liksom, som han sier, være en sånn plass hvor folk kan komme og man kan lære av hverandre og lære til hverandre. Ja. Stor lykkelig familie. Ja, vi må huske på at spillbransjen er veldig ny, sånn sammenlignbart. Altså, filmbransjen hadde jo en evolusjon på tidlig 1900-tallet og gjennom 30- og 40-åra, hvor forskjellige yrker ikke ble på en måte vektlagt på samme måte, men så har det vokst inn i en voksen industri, og det er litt det samme som er i ferd med å skje med spillbransjen nå. Altså, vi begynner å komme til et punkt hvor teknologien er tilgjengelig for alle da. At ikke det å lage spill nødvendigvis dreier seg om effekter og grafikk lenger, ikke sant? Altså, alle har tilgang på den teknologien, og da begynner historiefortellingen å komme i fokus. Og det er spennende. Ja, og jeg tipper at vi kommer til å se en forandring på det, fordi som du sa, det har vært veldig mange som blir ansatt som writer er på kontrakt, og liksom vi trenger til å skrive noen linjer, og så er du ute igjen. Men nå som det blir mer og mer fokus på det, så tipper jeg at vi ser at flere og flere kommer til å utlyse faste stillinger til. Vi vil ha en writer fordi at vi ønsker å lage spill som er litt dypere, som har en god historie, og som kan fenge spilleren på en god måte. Og du har jo folk som BioWare, altså studier som BioWare, som vi snakket om tidligere også, som har hatt en fokus på det lenge, og de har jo hatt, altså alle prosjektene som de har startes opp av writere, og der sitter det forfattere og skriver bakgrunn og karakterer i et år før de begynner å prototype i det hele tatt. Og til og med
til og med multiplayer-delen av Far Cry 3 har en egen writer for å skape disse 4 karakterene du kan spille, og hva bakhistorien deres, hva motivene deres, hvordan skal de høres ut, hvordan skal de se ut. Hun var en del av alt det der, så jeg tror det er sol i horisonten. Ja, det har ikke tradisjonelt vært så veldig mange jobber å få faste stillinger å få for det, men altså, det er jo ikke mer enn 10 år siden at de aller fleste studiene brukte bare at designerne bare skrev dialogen selv, og en eller annen vaktmester ble hentet inn på lydstudio for å lese inn linjene. Men det er absolutt endring, og man ser jo det. Altså, sånn som, jeg vet ikke om du har sett noe av det Last of Us har vist, men altså, der er det skikkelig tight manus og ordentlig gode skuespillerprestasjoner. I hvert fall det lille jeg har sett. Og det er på vei opp på det, altså det er Hollywood-nivå, det de holder på med. Så det er på vei dit. Men i det siste så har man også sett kanskje en sånn utvikling av for eksempel Steam Greenlight, og Origin har en egen satsing, og dette her med Kickstarter også. Tror du at man er på vei litt tilbake det at man kan egentlig starte opp veldig i det små, og så allikevel klare å få det til med et lite spill da? La oss si Minecraft er ikke akkurat spesielt avansert når det kommer til grafikk eller effekter. Jeg tror alle som følger med på spillutvikling nå om dagen ser hvor mye indie er i vinden da. Det er liksom den nye vinen, som er kjempebra, og ting som Kickstarter som gjør at du sitter igjen med full kreativ frihet selv, og ikke blir hemmet av publishere, er helt fantastisk. Og Kickstarter funker som en veldig bra plattform for å se om ideen din er levedyktig da. Det er ikke bare sånn, her er vi for vi skal samle inn penger. Du får penger hvis du har en god idé, og da får du gitt ut spillet ditt, og får du ikke inn penger så er det antageligvis noe du må forandre på ideen din. Og på den måten så får man jo gode spill som markedet vil se på markedet, så det er win-win for alle. Og jeg ser også hvor mye flack nye Xboxen har fått i forhold til PlayStation. PlayStation har nå blitt hyllet som de som virkelig har tatt indiene til hjertet og scorer veldig på det, og Xbox taper veldig på det. Så det ser helt klar trend i markedet at det er veien å gå, og jeg tror det er absolutt en veldig levedyktig vei å gå også, for du kan lage spill med veldig få mennesker. Lager du noe som, du trenger ikke å ha en sånn smash-hit som Minecraft, men noe som gjør at du i hvert fall kan lage ett til, og ett til, og etter hvert så klarer du å skape deg et navn, og så kan det begynne å flyte. Det har jo ikke bare med det å gjøre, men det har også med variasjonen av plattformer å gjøre, sant? Igjen for 10 år siden så lagde du bare PC-spill. Mens nå finnes det masse plattformer og iOS, og du har mobilspill, og det blir plutselig et marked for mye mindre produksjoner også da. Med en gang digital distribusjon kom inn, at du kan laste ned mindre titler på konsolene for eksempel. Ikke sant? Så du trenger ikke gå i butikk lenger da, og kjøpe liksom en boks hvor 80% av fortjenesten går til distributøren, ikke sant? Det er et helt annet marked nå enn det var for bare 4-5 år siden. Ja. Det man må huske på seg er at alle, sånn som det var i gamle dager, og det er til dels sånn også nå at folk tar sin cut, altså Kickstarter tar en cut, og Steam tar en cut, men det er mye mindre enn hva det har vært da. Å gi ut et spill på Xbox, du skal selge veldig mange kopier før du tjener gode penger på det. Det har vel noe med lisensen å gjøre der, eller? Jo, det har lisensen, men også til Xbox tar... Ja, der skal Microsoft ha en cut på toppen av bokssalg, og så det er gode tider å være i et indie-miljø, altså indie-utviklere nå. Hvis noen sitter på en idé, plukk opp Unity, det er gratis, og bare sette i gang og leke med det, altså. Eller en eller annen engine for den saks skyld, bare hvis man sitter med en idé og et brennende ønske om å være spillutvikler, så er det absolutt muligheter for den. Det finnes en haug med sånn GameMaker-verktøy der ute nå, hvor du ikke trenger å liksom kunne avansert kode, så du kan bare plugge inn Den nye versjonen av Unity nå, den 4.2 tror jeg det er på, den lar deg jo lage iOS-apper. Det får du i gratis versjon, så det er helt supert. Ja, det var faktisk noe av det Rockpocket, også de som sitter i Tønsberg og lager sånne iOS-spill, de tipset om Unity. Men
Foruten det, hvis du har en spillutviklerdrøm i magen, har du noen gode tips? Inside? Ja, det er noen ting jeg pleier å anbefale folk å gjøre. Det er enten å starte å modde spill, plukke opp et eller annet spill du liker som tillater modding. Det er jo ganske mange PC-spill som tillater det nå. Ellers så er det et annet fint lite verktøy som heter GameMaker, som er gratis, og så kan du betale for en proversjon hvor du får litt mer ting, som er også veldig enkel å bruke, hvor det er veldig sånn sprite-basert, relativt enkelt, men jeg har sett mange finfine spill lagd i det, og det er ganske lett å sette seg inn i. Du får med noen sånne eksempelprosjekter og fine tutorials hvor du kan følge og lage dine egne spill. Så jeg vil anbefale at hvis du ikke har så mye erfaring fra før av, plukke opp modding eller GameMaker. Og hvis du kan litt programmering og kanskje hvis du er litt inne i data EDB, så plukke opp Unity og gi det et forsøk. Så det er mine tips. Hva er dine tips i dag? Mine tips kom jeg med i sted, det var at jeg egentlig ikke vet, for jeg havna i det så tilfeldig som jeg gjorde. Men jeg sa jo det at altså, man må lage noe, man må vise, og det er jo egentlig det du sa, altså plukke opp en mod, plukke opp et eller annet verktøy som du klarer å håndtere, og lage et eller annet som du kan vise frem. Ja, det er et godt poeng at du burde ha noe å vise til når du søker jobb. Ideer det er sånn klisjé å si det, men ideer er veldig billige. Men vis til noe du har lagd. Vis oss ideen, altså en eller annen prototype. Det trenger ikke å være perfekt, men bare vis at du har prøvd å sette deg inn i det. Det er så mye lettere å få en følelse for hva du kan og hvilke tanker du har rundt gameplay, og om vi synes, da, det er veldig subjektivt, men om vi synes du har en bra sans for hva et godt spill om det passer inn i vårt firma eller et annet firma som du søker i, men bare ha noe å vise er det aller viktigste. Men du tror nok det at norske spillselskaper trenger dyktige folk? Ja. Er det mange av dem her i Norge? Det er det absolutt. Det er masse dyktige folk i Norge. Super kreative, og det blir lagt merke til i hele verden. I hvert fall Norge blir ikke sånn singlet ut, men i hvert fall de snakker om Skandinavia. Men det er veldig, veldig mye bra i Norge. Det som er så dumt er at det er ofte dyrt å utvikle i Norge. I hvert fall hvis du skal ansette mange mennesker, så er det ofte billigere å gjøre det et annet sted. Men har du en liten gjeng som er keen på å gutse på dette her, og har råd til å sette et år eller et halvt år med kanskje ha deltidsjobb og si, men liksom, ok, nå skal vi prøve å få dette her til å flyte, så er det absolutt rom for det. Ja, vi ser at det begynner å skje ting i Norge og vi snakket om det tidligere, men Norsk Filmfond eller Norsk Filminstitutt har jo begynt å få større budsjetter som de kan dele ut til spillutviklere og insentivere i bransjen. Og det er jo kjempebra, men vi ligger jo fremdeles 10-15 år bak Sverige for eksempel, som har en fantastisk stor industri. De har alt fra liksom disse små, briljante indiene til DICE da, som liksom lager Battlefield og er helt der oppe. Men de var veldig tidlig ute med å ha utdannelse. Ja. De var sikkert 10 år før oss med utdannelse. Vi ligger liksom 10 år bak Sverige da, i hele den utviklingen, men alle forutsetningene ligger til rette i Norge for å kunne lykkes med både små og store produksjoner. Egentlig. Men det var fint at du nevnte NFI også, altså Filmfondet. Ja. De er helt fantastiske til å støtte norsk spillutvikling. Jeg hørte noen si at vi har den beste støtten i verden, og jeg tror nok det stemmer. Så de er utrolig flinke til å støtte små selskaper med den ideen de har. Så hvis dere ser på, så tusen takk. Nei, da må vi vel bare takke for intervjuet. Har du noe mer å tillegge? Jeg tror det er greit, det. Tusen takk for at dere tok dere tida. Det er jo kjempeinteressant å høre spillutviklernes innsikt, faktisk. For at dere er jo faktisk heltene da, i norsk spillutvikling.
Hold opp, da. Nei, men det var superkult at dere kom innom. Og Jeg synes det er morsomt at en side som Battlefield.no velger å fokusere på noe som er så stikk motsatt Battlefield som du omtrent kommer når det gjelder spillutvikling. kudos! Ok, tusen takk skal du ha, og skål. Where every story begins, including this one. To dreamer. Whose story are you dreaming now? Dreamer, the next chapter in your life begins.